Ja, velkommen til vår lille kjøttskole. Nå skal Mathias lære dere oss nokker bein ut lammelår. Da slipper man å betale slakteren for å ta ut beinet. Og det er mye enklere å servere lammelåret når gjestene faktisk sitter i bords, for da er beinet allerede vekk. Så Hans, du er en gammel kjøttslakter. Så, hvordan er det du beiner ut lammelåret? Da må jeg først ha en veldig kvass kniv. Og så begynner jeg med å løsne da mørbrabenet. Skal jeg gjøre det veldig rolig. Hvis dere ser her, så er det da siste delen på indrefileten. Den går inn i her. Og det kjøttet her vil du gjerne ha med. Så man vil på en måte jobbe seg rundt benet for å få med alt dette kjøttet. Så setter man kniven ned her. Skrått inn, så følger man bare beinet, ikke sant? Inn. Her skal man ikke være redd for å treffe borti beinet. Men passe på fingrene. Hvis dere ser her nå, kommer jo benet godt til syne. Og da skal man under det benet, fordi her ligger det også mye kjøtt. Så kan man gjerne presse mørbrabenet ut litt, sånn at man kommer godt under. Og da her, så kommer da knoken tydelig fram. Og da går man litt ut i ytterkanten på mørbrabenet. Presse ned mellom knokene her. For der er det hinne som gjør at det henger fast. Så snur vi det rundt. Og da legger jeg mørbrabenet litt ut på kanten her, for da får jeg lagt litt spenn på det. Og da er det mye lettere å jobbe seg rundt det mørbrabenet for å få med alt kjøttet. Det kjøttet her, det er jo noe av det beste kjøttet på lammelåret, mørbrabiffen. Så du bare snitter under her, får løs det. Perfekt kraftbein. Og da skal du følge lårbeinet. Hvis du kjenner her, så kjenner du at her går det. Og så kjenner jeg det går nedover her. Og her har du jo kneskåla. Så da er det egentlig bare å følge den linjen, og så bare åpne det. Altså, der kommer beinet fram, her kan jeg se beinet. Og her er kneskåla. Og hvis man går på innsida av den, så er det veldig lett å få jobba seg rundt beinet her, uten at det sitter igjen for mye kjøtt. Jeg merker til at jeg drar litt i kjøttet når jeg beiner det ut, for å gjøre det enkelt å komme rundt beina. Og da har jeg liksom et lite håndtak under her nå. Så presser jeg bare kjøttet ned mot fjøla, for å åpne mest mulig. Passer på fingeren. Og da er jo den åpna. Det her er jo da lammeskanken, ikke sant? Dette blir jo da skanken, ja. Så nå bare snitter jeg ned langs her, for å få frigjort den siste muskelen. Sånn. Og da får vi dette av. Det var jo veldig enkelt å se når du hadde beinet der. Ja. Så ser man jo hvordan det faktisk ligger på lammelåret. Og så følger det. Og så er det et par ting som jeg har merket når jeg har vært ute og spist lammelår, som mange glemmer. Det er her, når du har bena til her nå, ja, så er det veldig mange som glemmer den kneskåla her. Den er ikke noe særlig god å tygge på, altså. Men, altså, i tillegg så er det en ting til her. Jeg må bare ta det også, men samme er godt i gang her. Inni her nå, her ligger det en sånn kjertel. Og du ser det er en sånn stor sånn fettklump her. Ja. Inni der så er det en kjertel. Og den er ikke noe god å spise. Nei. Det smaker litt sånn bittert og ganske... Tar du den i krafta, eller hiver vi den? Tar den ikke i krafta, eller? Da hiver vi den. Da bare kaster den. Og så tar vi bort kneskåla. Kneskåla kan vi ha i krafta. Den kan vi ha i krafta. Ja. Ja! Dette blir jo kraftkoking til saus. Knallgod saus. Men nå skal vi lage en lammesteik. Mm. Så skal jeg ta litt hvitløk og forberede det, eller? Ja, kan ikke du gjøre det? Skal vi da legge inne i kjøttet før vi ruller den. Det som er veldig vanlig er at man stikker masse hull og ødelegger kjøttet. Men vi tar det heller inni. Her kan man jo bruke en gryte, eller man kan bruke en kniv, så kan man bruke håndflata. Sånn. Masse hvitløk. Det er veldig godt. Det viktigste nå er jo bare sånn. Å få masse god smak. Så dytter man det bare inn i de her naturlige krinkene og krokene. Skal vi ha på litt rosmarin, da? Og det er det som er fordelen når man lager lammelår på denne måten. Det er at man får smaken inni lammelåret. For når man har det helt, så får man faktisk bare på utsiden. Sånn. Og så skal vi prøve å få surrene, da, så at det blir stramt og fint. Det er ikke alltid det letteste. Så er det bare en liten knute der, og så trer jeg tråden igjennom. Sånn, så at du får en sånn løkke. En lasso. En liten lasso, ja. Drar jeg den over sånn, strammer til, og så dobbel. For tar du ikke egentlig bare surrene rundt og rundt og rundt? Ja, du kan jo gjøre det også, selvfølgelig. Er det det du bruker, du? Ja, jeg tar alltid noen enkle løsninger. Du kjenner jo meg. Så nå har han først tatt i den veien, og så tar han i den veien, sånn at man samler hele kjøttstykket da, i en bit. Ja, den der har vi ikke da. Kjennes fast og fin ut.
Hvis du vil se hvordan den her kommer til å bli, så er det bare å trykke på den linken der. Og så ser du hvordan den blir stekt. Perfekt. Og hvis dere har noen andre kjøttspørsmål eller noen ting dere lurer på, så gjerne kommenter i kommentarfeltet under. Så fikser Hans det. Så skal vi prøve å hjelpe dere. Kan det tenkes at det er noen som lurer på noe lurt?